Hei sånn, og velkommen til denne videoen her som er produsert av utdannet.no. Mitt navn er Espen Føgstad. Og siden det nå nærmer seg høst, eller for mange av oss er det sikkert blitt høst allerede, så tenkte jeg det kanskje var passende å lage en undervisningsfilm som handlet om hvordan jeg forvandlet dette ganske egentlig dårlige høstbildet til dette bildet her. Og dette bildet lagde jeg i 2009, eller tok det i 2009 og redigerte det i 2009, og jeg solgte dette bildet her til et hundeblad i USA, og ja, nå i ettertid, når jeg ser på det, det er faktisk nesten to år siden eller noe sånt, så synes jeg nesten jeg redigerte det litt for ekstremt, men jeg fikk jo solgt det da, så kanskje det ikke var så gale, men i hvert fall, nå skal jeg i denne videoen her prøve å gjenskape dette her, og kanskje gjøre en bedre jobb, forhåpentligvis. Og det jeg begynner med er å åpne det opp i Camera Raw. Jeg trykker Ctrl-R på tastaturet, eller Command-R hvis du er på Mac. Og her har vi Camera Raw. Og det første vi ser, hvis vi tittar på histogrammet, dette bildet her er undereksponert. Så, jeg drar det mot høyre for å gjøre det lysere. Jeg vil gjøre høylyset litt grann mørkere, skyggefeltene litt grann lysere, og så skal vi jobbe litt videre, kanskje enda lysere enn det. Og sånn, skal vi se, kan vi gjøre mer? Jeg må ikke dra det for langt, det er jo en vesentlig del av dette her, og på en måte ikke gå helt bananas, men ok, P på tastaturet mitt for før og etter. Ok, det er riktig. Det ser ikke så galt ut. Og så tar jeg og øker gløden. Før, etter. Ok, fortsatt fornøyd. Aktiverer objektiv korrigering. Før, etter. Jeg er fornøyd med den. Ok, nå begynner vi å bevege oss i en riktig retning, føler jeg. Og så skal jeg gå inn i justeringspensel. Og så lurer jeg på om jeg skal ta og, skal vi se, male inn litt manuell metning i himmelfeltet. Og som du ser nå, redigerer jeg i Camera Raw, og det er rett og slett, jeg følte for å redigere i Camera Raw, jeg kunne gjort dette i Photoshop, men Camera Raw fungerer så mye fortere enn Photoshop, så det er veldig ofte jeg begynner i dette her da. Og så senere beveger meg tilbake til, altså til Photoshop. Før, etter, er jeg fornøyd med det? Jo, det er jeg egentlig fornøyd med. Nå malte jeg til en slags litt sånn blåfarge. Jeg skal bare se at jeg ikke overdriver den effekten. Før, etter, ok. Nå er jeg fornøyd. Jeg dobbeltsjekker alternativer for arbeidsflyt. Dette er originalstørrelsen. Siden dette bildet skal publiseres på internett, la oss si, så velger jeg oppløsning 72 dpi. Og da åpner jeg opp bildet i Photoshop, og jeg håper jeg ikke går for fort frem. Hvis jeg går for fort frem, så er det bare å komme med tilbakemelding om det, at jeg burde kanskje gå litt saktere frem, så skal jeg ta og gjøre det. Men jeg går ut ifra at du har en grunnleggende forståelse av Photoshop, og da går jeg litt fort frem. Men i hvert fall, går det for fort, gi en lyd, så skal jeg prøve å ikke gå så fort gjennom det. Ok. Histogrammet mitt ser sånn ut, det er flott. Jeg låser opp dette laget, holder inne Alt eller Option på tastaturet for å dobbeltklikke. Og dette er originallaget mitt. Så bare umiddelbart, Ctrl-T på tastaturet for fri transformering, og deretter snur jeg det horisontalt, for jeg liker dette bedre. Og det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett fjerne denne her hånden. Og den beste måten å gjøre det på, er bare duplisere dette laget her. Kaller dette for original. Sånn. Der er den. Og så begynner jeg å arbeide med dette her. Jeg tror den beste måten å begynne den her på, det er vel, skal vi se, jeg tror jeg vil begynne med kloneverktøyet. Så begynner jeg bare. Her har vi et lite vanskelig område. Hvis jeg nå henter skyene som jeg fant der borten ifra. Skal vi se. Ok. Nei, jeg tror jeg tar den.
Ok, og det jeg skal gjøre nå, for å være sikker på at jeg ikke klipper ut noe her, så skal jeg rett og slett markere. Sånn. Nå er jeg helt sikker på at jeg ikke går innenfor denne her. Ok, kontroll. Ja, ok. Det gikk nesten perfekt, men du ser her, det var ikke så kult. Som sagt, man kan jo holde på med dette lenge for å få et best mulig resultat. Åh, gud, dette... Ja, ja, ok, kanskje jeg begynner å nærme meg nå. Ok, kan du se? Nei, jeg synes himmelen ser bra ut, faktisk, ok? Ta dobbelt dette laget, jeg kaller dette for vekk hånd. Denne kaller jeg for vekk stolpe. Så da begynner jeg å arbeide med denne stolpen. Og igjen velger jeg kloneverktøyet, for jeg tror det fungerer best. Tastatursnaven for å øke sånn som dette, hold inne alt på tastaturet. Der falt det noe ned. Hold inne alt på tastaturet, og så høyreklikket, så kan jeg drage den sånn som det. Og hvis du er på Mac, så må du holde inne option, og så høyreklikket på den måten du vil høyreklikke på, og så dra til høyre eller venstre. Ok. Sånn. Beveger meg nedover. Så gjelder det å holde seg i nærheten av det du skal klippe. Og nå tar jeg kopi av den, så prøver jeg å feste denne her til noe. Ok. Sånn, ja. Da er den vekk, men du har på en måte en liten sånn, et hint av den her, så det må jeg prøve å skjule. Og da bruker jeg igjen kloneverktøyet. Så bare skal jeg på en måte dekke denne til litt. Så ser du jeg henter fra litt forskjellige områder. Så er den siste der. Kanskje jeg kan... Ja. Og det der blå der likte jeg ikke, så jeg bare fjerner det også. Ok. Sånn. Og da er det å evaluere dette bildet her. Er jeg fornøyd med det? Er det ting som enda kan gjøres bedre? Ok, jeg har lyst til å framheve høne litt. Så jeg er litt usikker på hvilken måte jeg skal gjøre det. La oss forsøke. Ja, metning er ikke så gale. Ta den opp til 30. Ctrl-I på tastaturet eller Command-I hvis du er på Mac. Gjør denne masken svart. Velger B på tastaturet for å aktivere brush. Hvit, og så begynner jeg å male disse hønene, sånn at de på en måte lettere skal fange oppmerksomheten til den som ser på. Kanskje jeg skal til og med gjøre den litt bedre. Ok, jeg er fornøyd med det. Og nå, fra dette punktet utover, så bare... Nå bare leker jeg meg litt frem og tilbake. Jeg er ikke akkurat helt sikker på hvilken retning jeg skal ta dette i. Så nå la jeg til et lag som er lys på, for å bare se om jeg kan få til før, etter, ok. Kanskje litt mer lys på høen i front. Glød. Øke gløden. 30, ok. Vet du hva? Jeg tror jeg er fornøyd nå. Så jeg legger alt dette inn, kaller dette for redigering, og så markerer jeg begge to, dupliserer lag, og deretter trykker jeg Ctrl-E på tastaturet for å bare legge alle lagene sammen. Og så kaller jeg den for ferdigstill. Ferdigstill, og denne her skal jeg bare øke kontrasten. Nei, jeg beklager, det er feil. Gjør det skarpere, som det heter. Ok, jeg tar den ned til 5. Sånn, fornøyd. Linjært lys. Ok. Hva kan jeg si? Det er ikke akkurat en Photoshop-ekspert-forandring det der, for det så helt
vilt ut. Men det jeg gjør nå er å rett og slett legge til en maske, gjøre den svart, velge B på tastaturet for å velge brush, litt mindre brush nå i den duren, og så tar jeg den til 10%, så maler jeg inn, gjør den litt større, maler jeg inn skarpheten. Og det er, som sagt, motivet, hovedmotivet, det er disse høene. Så det er de jeg har lyst til å få skarpere. Og kanskje litt av disse tingene her rundt, så gjør jeg høen litt skarpere. Og nå har denne undervisningsfilmen vært en stund, så jeg tror vi nærmer oss. Ok, der lager den inn, kaller den for redigering, før og etter. Og i tillegg, som sagt, vi har gjort ganske mye arbeid i Photoshop, så la meg rett og slett lagre denne her og kalle den for ferdig. Jeg bare kaller den for noe enkelt. Jeg kaller den for ferdig, og så skal vi se. Kom igjen nå, Photoshop. Der har vi den. Ok, så nå tar jeg dette her, fjerner de endringene jeg gjorde. Så du ser, her begynte vi, og der endte vi opp. Og da skal jeg dobbeltsjekke. Så dette her var for, dette var i 2009, og dette er i 2012. Så, ok, det er noe jeg liker bedre med denne. Jeg liker for eksempel at jeg liker det ekstreme lyset som er her. Så liker jeg, det er visse ting jeg liker bedre med det, og det er visse ting jeg liker bedre med dette, for her har jeg ikke dratt det så langt, mens her har jeg dratt det enda litt lenger. Men det var i hvert fall, dette var bare en sånn video der jeg bare viser dere masse forskjellige teknikker. Jeg har gått litt fort gjennom denne videoen, men forhåpentligvis så kan du se den for eksempel 2 eller 3 ganger, og så vil du lære litt hva jeg har gjort i denne videoen. Og nå viser jeg egentlig bare rett og slett hvordan jeg jobber. Og det var egentlig slutten av denne videoen her, men før jeg gir meg så har jeg lyst til å bare fortelle. Jeg tenkte vi kunne ha en konkurranse på utdannet.no, der du i kommentarfeltet kan legge inn dine, eller ditt beste høstbilde. Og så, i løpet av neste uke, så vil de bildene som har mottatt flest likes på websiden, de vil vinne et gratis abonnement til utdannet.no som vil vare ut hele året. Så det vil si at hvis du har lyst til å delta i denne konkurransen, besøk utdannet.no, finn denne videoen her, og post ditt beste høstbilde i kommentarfeltet under. Og husk, når du poster et bilde, i samme slengen, ta og lik de bildene som du personlig selv liker best fra andre deltakere. Ok, mitt navn er Espen Føgstad, og vi snakkes ved en senere anledning.